2014. Det er ingen dårlig dag å gjøre det, for jeg vet utmerket godt at det ikke kommer til å skje. Jeg vet utmerket godt at den eneste personen som sier det er jeg i litteraturhuset i Amalie Skransa. Jeg vet utmerket godt det. Men nå har jeg sagt det, og jeg står ved det. Altså, vår sikkerhet består ikke å bygge opp et forsvar basert på et imperium som går under det amerikanske, med fascistisk dreping i 134 land som de nå gjør. Ikke med droner. Glem droner, de er ubetydelige. Det er en ganske annen metode de bruker. Skarpskytere. Reiser i sivil. Og det lokale sier jeg, det er kjenter, peker ut de som skal skytes. Blir skutt på 300 meter så. 134 land. Alt dette går uten noen protest. Det er helt utrolig. USA og Israel legger press på Egypt etter den ikke-voldelige revolusjonen som fant sted. Det er altså nå avsatt dødsdom over 600 mennesker. Er det noe snakk om å bryte diplomatiske relasjoner? Ikke annet. Man vet jo utmerket godt at det vil være en kritikk mot USA, og dermed svekke oss når russere kommer. La oss gå på de to første tingene. Siri Næss og andre har skrevet et ypperlig samfunnsvitenskapelig verk om livskvalitet i Norge. Det er ikke at den er dårlig. Det finnes mye av den. Men selvfølgelig varierer den med en rekke faktorer. Og en av de faktorer som virker mest negativt inn på livskvalitet er ensomhet, og ensomheten er tiltatt. Denne ensomheten består altså selvfølgelig ikke av de eldre. Men det begynner på et tidlig tidspunkt. Og jeg vet ingen filmskaper som har illustrert dette bedre enn filmen Oslo om den norske ensomhet. Kombinert med narkotika. Kombinert med overflatisk tullprat. Mangel interesse for andre mennesker, enorm interesse for seg selv. Og tomheten innad. Den filmen står sterkt. Jeg vet ikke så mye om mottagelsen av den, i hvilken grad den har trengt inn i den norske folkesjel, hvis noe sånt finnes. Men det som er helt klart, er at ensomheten består i at den nære kontekst oppløses. Jeg nevnte innledningsvis kjernefamilien. Når det gjelder storfamilien, finnes det nok så mange undersøkelser som viser at usikkerheten om navnene på inngiftede onkler og tanter er allerede sterk. Navnet på tremenninger finnes ikke. Det er ikke et nettverk man kan trekke på. Naboskapet oppløses gjennom mye flytting. Nærsamfunnet oppløses spesielt ved at små kommuner oppløses. Vi kjenner jo alle tallene, de 423 kommuner, de 28 skal reduseres til 100. Og en skikkelig kommune skal ha 15-16 000 for å kunne gjøre skikkelig arbeid. Ja, det er økonomi. Og det viser altså økonomiens gjennomtrenging i det norske samfunnet som diskurs. Mitt forslag er følgende. Tidobling av antall norske kommuner. 4000 kommuner. Så kommer man ned på et tall av typen 1200-1300 innbyggere, som Jondal kommune i Hardanger, som min slekt kommer. Det er bra tall. Har du et nærsamfunn? Har du et nærsamfunn som vil hjelpe deg i noen grad? Da blir du ensom. Du får ikke den effekten når du har bygget Norge ned til 100 kommuner. Altså den økonomistiske diskurs, i motsetning til noe menneskelighet er trengt igjen. Så jeg har altså sagt at her har vi et hovedproblem. Det løses ikke ved å kaste penger på det. Vi er rike. Det er mye penger som kan kastes på det. Det kastes vekk. Men langt viktigere enn det er selvfølgelig å bygge opp den tettheten, det tette samfunnet som Nils Kristi, min gode venn, snakker om, for eksempel. Og som altså rives sammen og rives ned. Jeg tror det er fryktelig viktig, og jeg er ikke så veldig optimistisk når det gjelder evnen til å gjøre det. Jeg tror de som vil løse opp kommuner
gräm, nedjantal, miljölens stöd, kommer att vinna i den ekonomiska effektiviteten. Ja. Och att den bevisstlöse tillnärmning till framtiden genom ekonomisk växt kommer att fortsätta. Man kunde självklart då ha indikatorer på social växt. För exempel hur många människor ett människa har rimliga relationer som du kan kalla på när du är i nöd. Alltså ofta en vän som kan kalla på dig. Och hur du har ett förhåll som är baserat på gensidighet. Inte på en socialarbetare som kom på besök en gång i uken. Sätt att vi hade ett mål för det. Det var ett väldigt hyggligt resultat vi ville få. Jag kommer lite tillbaka till det, men jag hoppar över på den andra faktorn. Som heter mitt skön är att Norge smuldrar väck genom fingrarna på oss. Kan man säga att det är inte ditt problem, Galtrum, för du reser så mycket väck. Jag har fortsatt en bindning till det. Det ser alltså slik att landet skapas av de som jobbar. Visst det nu är slik att 10% är uföretrygdet, att tallet ökar. Tallet är ju då känt för väldigt många. Det var alltså 2% i 1957, det är 10% nu. Men det är många som säger att det reella tallet är 20%. Det var inte officiellt uföretrygdet. Det visar sig också följa en undersökelse att uföretrygd går i arv. Hvis föräldrarna är uföretrygda så finner barnen att detta är en måte att leva på. Du bara inreder dig på en slik måte att du får en trygd att du är rik i Norge och därmed är du fri. Det är inte en skapande måte att vara på. Det är inte en deltagande måte att vara på. Någon gör jobbningen och som är antydligt kommer det in muslimer på grunden. Många är inte bort det. En grund som jag kommer till väldigt snart. Det kommer in svenskar på toppen. Jag upplever svensk accent varje gång jag är i Norge. Jag upplever kultiverade, beledande, höfliga svenskar. Att skilja mer kan man säga på passlig som receptionschefer, som organisatorer, en slumset i Norge. Jag upplever dem, men jag ser också med en viss sorg på ett samfund som upplöser sig själv. Jag tror att du kan kasta pengar på det. Det finns starka undersökelser om uföretrygdens orsaker. Jag har lyst till att lägga fram tre. I Frankrike är det 3 miljoner som lider av Alzheimer och 3 miljoner som lider av utbrändhet. Det är 6 miljoner det, en befolkning på 55. Det är ganska många. Begge fenomenene finnes hos oss. Så er det spørsmål da om genesen, hvordan i all verden, hvordan dukker dette opp, hvor kommer det fra? Franske undersøkelser sier at Alzheimer er antakeligvis noe biogenetisk som vi vet lite om mulig. Utbrentheten skylder de på to ting. Multitasking og internett. Jeg husker i gamle dager, ikke så forferdelig lenge siden, og siden sånn 60 år siden, så hadde vi som altså jobbet, vi hadde noe som het vi er ferdige med posten. Jeg sier at posten kom klokken 10 og klokken 11 var du ferdig med posten. Men vi er aldri ferdig med internett. Vi er hamret på til enhver tid, og det er praktisk alt umulig å la være kikk på. Du kan selvfølgelig organisere deg slik at du bare ser på til klokken 10, og klokken 11 er du ferdig med internett. Jeg greier ikke. Jeg kapitulerer. Og det hamrer løs meg fra hele verden, alle verdens hjørner, hele det. Jeg er ikke noe klager over. Stort sett er det selvforskyldt. Hvis man har blandet seg oppi så mye som jeg har blandet meg oppi, så får man litt e-poster. Det er nok så klart. Men det er klart at for de fleste mennesker er det en enorm påkjenning. Da kommer multitasking. At det kreves mange forskjellige ting av oss. Og det blir sagt til oss at det er ikke nok bare å gjøre jobben, du skal være ha et godt forhold til kollegen, du skal passe på, ta deg vare på taperne og alle mulige slike ting.
Det er spesielt kvinner som da fortsatt har opp multitasking, men menn begynner også å ta det opp. De får mye. Så sier det jeg, det ene analysen tror jeg ikke på. Jeg tror det dårlig analysen. Jeg tror den like dårlig som rettspsykiaternes analyse av Leivik. Men det litt annen grunn. Og jeg nå rimelig bevandret til samfunnsvitenskap selv, så jeg legger frem en annen analyse. Jeg tror det mange evne til å løse konflikt. Konflikt består i at du har uforenlige mål. Konfliktløsning består i at du lager dem forenlig ved å løse, lage en ny virkelighet om kvinne. Skape. Det er ikke nordmenns problem om konflikt. Jeg oppfatter den norske dypkultur som solid forankret i verdi, i riktig og galt, godt og ondt. Det du skal gjøre er ikke å løse en konflikt, men du skal vite hvilken side du står på. Og du skal stå på den riktige siden. Og hvis du nå har funnet fram til den riktige siden, da bare fortsetter du med det. Og det er ikke et spørsmål om å finne en ny virkelighet som kunne løse konfliktene. Og det er heller ikke noe spørsmål om å si at kanskje er ikke den riktige siden helt riktig, og kanskje er den gale siden ikke helt gal. Kunne hende at det er en liten porsjon yin-yang i begge to. Kanskje er det slik at du kunne finne fram til det riktige i begge to, og så bygge på det, i stedet for å hekte deg opp i det gale. Så det er en nordmenns vis. Hvem er det som gjør det da? Ja, det gjør kineser. De gjør det. De gjør russerne det. Atskillig større grad enn oss. Og atskillig meg nå, fordi jeg er påvirket av kinesisk kultur. Vel, i dette ligger det da refleksjoner på norsk dypkultur som kan utføres. Ja, det blir det greit. Jeg har et problematisk forhold til norsk fredsbevegelse. Som jeg selv er erfaren av. Fordi den har, når den har tatt sitt standpunkt til hvem som de skal holde med, så er problemet løst. Da er det bare å holde på det. Enten det er Dalai Lama eller hvem det nå måtte være. Når de har tatt standpunkt, så er det ikke nødvendig å kjenne fakta. Det er ikke nødvendig å skape nye fakta for å skape ny virkelighet. Det er bare spørsmål å tviholde på verdiorienteringen. Hent soldatene hjem. Ja, det er greit å hente dem hjem. Men det er en del problemer i Afghanistan. Mange av de problemene henger sammen med det vi har gjort med å drepe ganske mange. Det kan hende at det kommer tilbake til oss. Kunne hende at det kanskje er noe som gjør at man kanskje kunne kjenne litt bedre til. For ikke å snakke om Libya. Hvordanske norske flygere, bombere, sa at de hadde til disposisjon et område uten koordinater for motsetting. For det var å drepe det som beveget seg. Områdets størrelse var som Sør-Norge. Det er nok stille det. Når man altså legger seg flatt under et land, er villig til å gjøre det. Sånn som det ble nevnt det med innledning. Vel, la oss nå trekke noen linjer. Det er et par ting jeg ikke tror vi kan gjøre noe med. La meg trekke fram tre ting som jeg tror er nok så solide når man skal prøve å vite noe om fremtiden. Jeg sier ikke ordet spor. Vesten går nedover, resten går oppover. Vest og vest. Vesten går nedover, ledet av USA. Norge har vanskeligheter med å oppdage det. Som et av Vestens mest solide klientland. Med en tidligere statsminister som ble berømmet for sin solidaritet for å bli generalsekretær i Vestens krigerorganisasjon. Som selvfølgelig ikke lenger er noen forsvarsallianse, men en ren krigsallianse. Det norske forsvarsdepartementet selvfølgelig er et krigsdepartement. Det burde skifte navn så fort som mulig. I ærlighetens navn. Det er punkt 1. Punkt 2. Stater er i ferd med å forsvinne inn i regioner, unntatt de største. De største er Russland, Kina, India, USA. De kommer ikke til å forsvinne, det er til dels regioner selv. De andre er i ferd med å oppløses. En del regioner finnes allerede. Det er selvfølgelig regionenes mor, den europeiske unionen.
Een Afrikaanske, een Zuid-Aziatische en een Zuidoost-Aziatische. Het is al solide. En die hebben ook zo klein. De vier stukken. De vier en negen zijn ook zo klein. Een Latijn-Amerikaans-Caribische met Schempert. Om het Welderland. En Muslimske. Organization of the Islamic Conference, the Organization for Islamic Cooperation on the Treatment, komt op de Organization of Islamic Community. Dat is al erin. Nou, de tillegg til det, nordøstasiatisk. Tillegg til det, Russlands ombygging til region. I tillegg til det, det som Putin prøver å få til, og som ikke har funnet plass i norsk presse, Eurasia. Eurasia sträcker sig från Ryssland via Kina till alla naboland. Och SCO, Shanghai Cooperation Organization, är begynnelsen på det. När är det med sex land? Fyra observatörer, fyra dialogpartner. Det är också ganska raskt. Tämligen raskt. Eurasia. Modellen är the European Community. De ønsker grenser med frihandel i dette enorme området. Og kineserne har hjulpet til å bygge to jernbaner som går parallelt til den transsibirske, men litt lenger sjøen. For å kunne transportere 5 millioner kinesiske turister per måned til Europa. Vel, altså 40 vogner hvert år, og de går ganske ofte. Det er helt klart at det er ganske mange, altså 1350 millioner kinesere, russere er det bare 200 millioner, men om muslimer er det 1650 millioner, så det blir liksom å smake fulg. Hvis man da snakker om å isolere Russland og Kina, minner det meg om en overskrift i en engelsk avis da det var tåke i kanalen og båtene ikke kunne gå, og overskriften var kontinuerlig.